The Heart Makers. Nå skal du få høre en musikalsk historie utenom det vanlige. Stikkord for denne historien er Roxette, Viste, Per Værvik og en radiostasjon i Argentina. Og la oss starte med denne radiostasjonen Good Karma Radioshow i Buenos Aires og Stavanger-artisten Per Værvik. Hør på dette. Entonces aquí vamos Karmadictos con mi amigo Per Værvik y su single But for the Grace of God. A disfrutaros. Per Værvik, her blir du introdusert på spansk i argentinsk radio. En god historie uansett, altså en konsert på Viste for 10 år siden endte med at du nå rett og slett, vi kaller deg radiostjerne i Buenos Aires. Ja, gjør det. Kjempefint. Jeg er med på det. Ja. Entonces aquí vamos Karmadictos con mi amigo Per Værvik y su single But for the Grace of God. A disfrutaros.